rundetid, og ligger da 2/10 nå foran Georg Herda. Herda er jo oppe i 38,5 og 38,4 i rundetider, og så høyt opp har altså ikke Dietrich kommet, slik at han har overtatt føringen igjen vis-à-vis Wenzelstein. Når det kommer til mål nå, så er det 2 runder igjen. Hvis det er noen som hører bjeller ringe her nå, så er det begeistrede norske tilskuere utenfor kommentatorboksen vår. De skal ikke ringe for Dietrich riktig ennå. Han passerer der nest siste gang på 14.24,9. Og det er 37,1 i rundetid. Og da ligger han 1,5 foran Georg Herda. Derimot har Omura store problemer med tempoet, ser vi. Og Omura skal vi se på passering nå like før det ringer. Dietrichs fram til siste passering. Og det er over en langside tilbake til Omura. 15.02,1. 37,2. Presser rundetidene pent ned altså. Og nå ligger han 2,5 sekund foran Herda. 15.11,6 på Omura. Det var 7 sekunder etter Herda. Skal vi se om han kan greie å slå Sønderhold på det. Ja, han burde kunne greie det da. Kom jo ikke over 42 i rundetid på slutten. Omura 15.38,22 på Dietrich. Og Omura inn der på 15.48,41. Ja, greit det. DDR-mann Frank Dietrich opp i tetten etter 2 par på 10 000 meter i ikke-sidet pulje. Og Ådne Sønderhold fortsatt da på sisteplassen på 10 000 meter, men med solid ledelse i sammendraget. Og Omura fikk poengsummen 170,641, og Dietrich fikk 172,109. Det er altså da de 2 svakeste poengsummene. Sønderhold, som du sa, øverst på lista, inntil videre. Så gjør vi klar da for Mikael Hadschif i indre bane, og Christian Emminger i ytre. Hadschif har gjort unna et bra mesterskap. Han ligger altså på 6. plass, plassen bak Sønderhold. Og han må slå Sønderhold med bare 7,26 sekunder for å passere ham i sammendraget. 38,61 ble det på Hadschif på 500 meter, 7,15,07 på 5000 og 1,58,35 på 1500 meter i dag. Meget jevnt og godt, men han har en tendens til å løpe dårlige 10 000 meter. Han gjorde i hvert fall det i Europamesterskapet Hadschif. Når det gjelder Emminger, så har ikke han prestert et så godt mesterskap. 40,82, 7,15,37 og 2,00,52. Og de åpner på 39,2. Det er Emminger som er først. Ja, det var samme åpningen som Herda hadde. Dietrich startet jo ganske svagt på første runden med 39,6, men så satte han jo tempo opp med en gang etterpå. Vi får vente et par runder før vi begynner å snakke om hvordan dette kommer til å gå i forhold til Sønderhold. Men han skal altså da Hadschif slå Sønderhold med 7,74 for å ligge likt. 1,15,5 var passeringen her nå. Det var 36,3 i rundetid, og da stadig 4/10 foran østtyskeren Dietrich. Vi kan jo sammenligne med ham inntil videre. Skulle farten bli større, så kan vi jo se på et annet skjema. Når det gjelder Emminger, så ligger ikke han så bra an at det gjør noe i forhold til Sønderhold. 67 sekunder, og han slår Sønderhold med. Og det er også Hadschif som leder da, 1,51,9. Som gir 36,4, og dermed er han 9/10 foran Dietrich. Og Dietrich leder altså da 10 000 meteren på
38-22. Hatschif og Gemminger har jo vært gode poengløpere nå i mange, mange år. Og Hatschif har jo også da fått med seg olympiske medaljer. I år har de ikke vært helt heldige med å prikke inn formen. 2.28,3 er det, og det er Hatschif som leder. Det blir en ny runde på 36,4, og dermed 1,4 foran østtyskeren. Når dette paret er i mål, så skal altså isen prepareres igjen, før vi går løs på fjerde par. Været er like strålende, godt og varmt. Det er litt kaldere i luften i dag enn det var i går, slik at nede ved isen så er temperaturen gunstigere. Hatschif igjen, 3.04,6, begynner å bli en viss avstand til Emminger også. Og jevnt og sikkert 36,3 i rundetid, og 2,1 foran Didrik. Hatschif har jo også da en viss sjanse til å kjempe seg oppover på listene. Men i første rekke får han konsentrere seg om å slå Sønderhål. Foran seg har han jo gode langdistanseløpere som Feldkamp Kemkers Koss. Mens Borg derimot jo er av et litt svakere kaliber. Passering igjen, 3.40,5. Det er 35,9 i rundetid. Det var 5 sekunder raskere enn østtyskeren, og nå leder altså Hatschif med 3,1. Jeg nevnte Borg, som altså leder. Han og Hatschif var jo på første og annen plass etter 3 distanser i Europamesterskapet i Heerenveen. Men de ble nummer 10, Borg nummer 10 og Hatschif nummer 10 på 10.000 meter. Det skilte da 1,2 sekunder mellom dem. Bestemann var 25 sekunder etter vinneren, som var Feldkamp. 4.15,7 på Hatschif. Det er 35,2 i rundetid. Det var 1,8 sekunder hurtigere enn Didrik på den runden, og han leder dermed med 4,9. Emminger var vel også med på det lille kjøret der, men han blir etter. Han er ikke samme kaliber som Hatschif i år. Han har jo vært i perioder hvor Emminger har vært i hvert fall nesten like god som Hatschif. Passerer der på 4.50,8. Det er 35,1 i rundetid, og da ligger han ikke mer enn 2,8 etter et skjema til 15 minutter blank. Ja, det var en voldsom tempoøkning dette her. Faren hans er jo formann i arrangementskomiteen der ute. Da mulig han var ute og sa om et velkomstord, hadde jeg nær sagt, et alvorsord. Pappa Hatschif er jo en stor mann i østerriksk skøytesport. Skal vi se hvor lenge dette holder da. Passering på 5.26,3. Det er 35,5 i rundetid, 2,3 til skjema til 15 minutter. Og Emminger henger pent med han også. 36,2 i rundetid på Emminger. Får vel de 2 beste tidene her nå. Og Hatschif kommer vel til å gjøre som vi forventet, og passere Ådne Sønderhål i sammendraget, mens Christian Emminger neppe greier det. Passerte Hatschif igjen. 6.01,9 rundetid, 35,6, 1,9 etter skjema til 15 minutter. Når de kommer til passering nå, så er det 14 runder igjen. Det begynner nesten å bli en langside mellom Hatschif og Emminger. Se om vi kan se noe svakhetstegn hos Hatschif. 6.37,9. Det er 36 blank i rundetid, 1,9 etter skjema til 15 minutter. Går altså litt langsommere med han nå. Men det var jo oppsiktsvekkende med runder på 35,2 og 35,1. Ja, det skjedde helt klart og tydelig et eller annet med han der. Han tro til for fullt.
se om det straffer seg senere da. Det er jo ikke godt å vite. Passering igjen på 7.13,9. Det var en ny runde på 36 blank, og da stadig vekk 1,9 etter skjema til 15 minutter igjen, som altså er basert på 36 runder hele veien. Når de kommer til mål nå, så er det 12 runder igjen å løpe. Det er mange som diskuterer om det er en fordel dette, og har fått de 4 dårligste parene først på 10 000 meter. At man holder lenger på tilskuerne. Jeg er ikke så sikker på det, men i alle fall, det er noe sånn det er nå. 7.50,1 på Hatschiev. Og 36,2 i rundetid, 2,1 etter skjema. Det jeg skulle frem til er jo at nettopp derfor er det jo litt moro, når det går unna i en av disse vanlige, litt kjedelige parene. Og Mikael Hatschiev altså kan meget vel komme til å bli liggende høyt oppe i sammendraget. Han passerer i hvert fall 8. Søndrål, og så får vi se om det er noen bakfra som kan komme og passere ham igjen. Vi har både Boss, Karlberg og Karlstad liggende på lur på plassene etter. 8.26,4 på Hatschiev. Og 36,3 i rundetid, 2,4 etter skjema til 15 minutter. Eminger går adskillig langsommere nå. 37,1 runde på Christian Eminger. Og jeg gjentar, det er ingen fare for at Eminger skal slå Søndrål i sammendraget. Der skiller det 67 sekunder i Søndråls favør. Vi tar selvfølgelig et aldri så lite forbehold for alle disse tallene vi lar svirre rundt oss. Det er høyst uoffisielle, og regnet ut i vill fart i pausene her nede. 9.03,3 på Hatschiev. Da gikk rundetiden opp i 36,9 igjen, og der er han 3,3 etter skjema. Han hadde altså en sånn liten raptus midtveis der, men det er klart at nå begynner tempoet å ta på han. Hatschiev løper jo også ganske jevnt og bra sammen med Borg i Herensven, men så plutselig så falt de voldsomt av. Og det kan vel hende det er noe sånn som er i ferd med å skje nå også. Noen sprekk har det aldri vært snakk om, det var det ikke den gangen heller. 9.39,9. Det er riktig 6,6 i rundetid, og det er 3,9 etter skjema til 15. Og vi venter på rundetiden til Eminger her, 37,6. Han løper altså da 1 sekund svakere enn Hatschiev per runde. Når de kommer til mål, 7 runder igjen. 8 runder igjen er det. Hatschiev kjemper nå, det er helt klart. 10-16-5, han får ingenting gratis lenger utpå der. Det var en ny runde på 36,6, 4,5 sekund etter 15 minutter skjema. Tenk på hvordan skøytesporten har forandret seg med årene. Vi satt i går og hørte på dine kommentarer til Knut Johannessens gullmedaljeløp her på denne banen i 1964. Og hvordan man altså da opererte med hele sekunder på runden. Jeg husker vi var veldig dristige i sin tid da vi gikk over til å operere med halvsekunder. Nå opererer vi med tiendedele, nesten med hundredele. 10.53,5. 37 blank i rundetid, 5,5 sekund. Når vi opererer med tiendedele og ikke med hundredele, så er det ikke fordi Jorseth ikke er god nok til å regne, men det er fordi litt for mange desimaler, det blir forvirrende. Da taper man liksom den geografiske oversikten over det. Kommer til mål nå, er det 6 runder igjen. Christian Eminger er nå snart 200 meter etter Mikael Hatschiev, som passerer der på 11.30,5. Det var 37 blank også på denne runden, og da er han 6,5 sekunder etter 15 minutter. Eminger passerte på 11.42,5. Har du noe skjema til det? 11.42,5, ja, det er 3,5 foran et skjema til 14.10. Hva sier jeg? 15. Vi glemmer det, vi. Jeg blikte på minutttallet. Skal vi ta det neste gang? Vi gjør det. 12.07,6 på
Halv-Kiev. 7-6, det er 37,1 i rundetid. Og han er da 7,6 etter skjema til 15 minutter. 12,99. Ja, da sier jeg ganske enkelt at han er 19,9 etter 15 minutter skjema. Ja. Det var enklere. Ja. Det betyr at Emminger også da kommer til å gå inn foran de som har løpt til nå. Så vi får de to beste tidene her nå altså. Halv-Kiev 12,44,6. Det er 37 blank i rundetid. Han går uhyre jevnt da, selv om han måtte gå opp et hakk når det gjelder tempo. Men han er 8,6 etter skjema til 15 minutter. 12,57. Ja, Det var 19,3 etter Emming. Altså etter 15 minutter skjema. Ja, han taper nok noe mer. Så han kommer nok opp imot en 15.25, 15.30, skulle vi tro. Og beste tid til nå er altså Frank Dietrich med 15.38,22. Og så Halv-Kiev igjen, 13.21,4. Så 36,8 i rundetid, og 9,4 etter 15 minutter skjema. Og foran de siste løpende instrukser på langsida her også, sliter voldsomt nå Mikael Halv-Kiev. Og hvert eneste sekund, hvert tiendedel er verdifullt for han nå. For han vet jo ikke hva som kommer til å skje i de senere parene. Det er 3 ulver av noen langdistanseløpere som står klar der nå. Etter ham på lista. Så kommer Halv-Kiev igjen da. 13.58,3, og der var det 2 runder igjen. Og 36,9 i rundetid, 10,3 etter skjema til 15 minutter. Skal vi kikke på Emminger for sikkerhets skyld. 14.12,5. Det er 24,5 sekund etter skjema til 15 minutter. Så skal det ringe da for Mikael Halv-Kiev. Disse to som får gå på hjemmebane. Solt Zacharias greide ikke å kvalifisere seg. Det var 3 østerrikere med i mesterskapet. 14.34,9 på Halv-Kiev. 36,6 i rundetid og 10,9 etter 15 minutter. Og Emminger kommer til passering nå. Der, og 14.50,1. Da er det 26,1 etter det samme skjemaet. Altså klart for dagens 2 beste 10 000 meter tider da, før vi går til vannpause nå. Det reiser folk seg og klapper for Halv-Kiev, som virkelig har gjort en tapper innsats, og som ikke har så mye igjen. Det skal man heller ikke ha etter en 10 000 meter. 15.10,82. Det var vel et løp nesten av god gammel klasse til Halv-Kiev. Og så kommer Christian Emminger inn på 15.26,91. De går da inn på de 2 første plassene på 10 000 meter, og Halv-Kiev avløser også Ådne Sønderål med klar margin på toppen i poengsammendraget. Med 167,108, 167,108, mens Emminger går inn på nest siste plass med 170,876. Ja, det er et voldsomt sprang der altså, fra Halv-Kiev til Sønderål, 167,108 poeng, og til 168,850. Og her ser vi da de beste på 10 000 meter, etter at 3 par har gått i mål. Halv-Kiev øverst med 15.10,82, Sønderål nederst med 15.53,42. Og i sammendraget så leder altså Halv-Kiev med 167,180. Skal vi vente, det kommer der. Sønderål 168,850. Så Herda, Omura, Emminger og Dietrich. Nå skal det vannes her, og når vi setter over til Oslo om et lite øyeblikk, så er det ikke fordi ikke vi godt kan holde det gående, men østerriksk fjernsyn tilbyr faktisk ikke sending i vanningspausene, og det betyr at vi får beskjed om at Oslo må ta over.